Det Sverre Paaske. Jeg skal vise dere noe. Det grønt, og det ser slik ut. Dette da en brokkoli, og dette noe av det mest fantastiske innen næringsmidler som finnes. Altså det inni denne brokkolien her, så finnes det mange virkstoffer, og ett av de heter sulforaphane. Og hvis dere lurer på hva sulforaphane så følg med. Et annet virkestoff som mye brukt og som vi legger veldig vekt på, det dette her. Tomater. Ikke bare at det tomater, men det et virkestoff inni her som har noe med fargen å gjøre. Og det heter lykopen. Og når vi har lykopen sammen med brokkoli, så får vi krutt. Disse to ingrediensene som helt naturlige, lykopen og sulforaphane i brokkoli og tomat, har gitt en viss interesse for det produktet som vi har laget, som heter sulforaphane. Og da det mye til. Det har så utrolig flotte virkelig. Så, gjør det!